I forrige uke var det premiere på «Skulle det dukke opp flere lik, er det bare å ringe» i flere norske byer. Ryktene forteller om stappfulle hus og meget god mottagelse i pressen. Bak står Teamfilm AS, som i løpet av få år har bygget opp en solid produksjon og attpåtil har skaffet seg eget atelier. Knut Bovim er en av drivkreftene. Han laget film av like, og vi spør ham om hemmeligheten bak den kontinuerlige driften. Det gjelder jo da å jobbe, og denne kontinuerlige virksomheten som du nevnte, den har i grunn satt oss i stand til å kjøre dette atelier. Vi overtok det i mai i fjor, det vil si, nei, mai 68 overtok vi det. Og på denne tiden har vi da tatt vel 4 spillefilmer her. Og det, da har vi i grunn, hva skal vi si, røre og liv i atelier. Vi får tatt tingene, vi har en meget dyktig stab rundt oss, vi forsøker da å skape et miljø, og det ser ut til å fungere. Du sier at dere jobber, betyr det at det er noen som ikke jobber innenfor norsk film? Nei, jeg vil ikke si det på den måten, men jeg tror at man kanskje kunne drive litt mer effektivt. Ikke skrive så mye, kanskje være litt mer kreativ på andre måter. Og nå er det nettopp ferdig med «Skulle det dukke opp flere lik, så er det bare å ringe». Det er en overførsel fra et teaterstykke. Hvorfor har dere valgt den formen? Ja, dette har vi da diskutert oss imellom og med skuespillerne. Vi har sett et tilfelle av det samme stykket overført til film. Der mener vi, altså dette var i utlandet, vi mener at teaterstykket, eller skuespillerne, mistet noe av kraften i dette stykket. Vanligvis så skriver jo vi, altså filmfolk, en dreiebok og presser skuespillerne inn i vårt mønster i denne boken. Men vi har altså valgt å gå den andre veien. Vi har et teaterstykke, og nå er det skuespillerne som presser oss inn i sitt spillemønster. Det er en annen, altså grunnen til dette her, det er jo særlig Aud Schønemanns imponerende innsats i dette stykket. Hun fikk jo kritikerprisen for det. Og vi har liten lyst til å ødelegge for Aud ved å begynne å trekke altså hennes spill vekk fra den konsentrerte interessen. Jeg er ansatt som rengjøringshjelp hos R. Martinsen og Co. Jeg er mannen min også som vaktmester, han da. Så kommer en Henry, vet du, Henry Bakker. Vi var barndomsvenner, vi lekte sammen og sånn, og så gifte han seg med søskenbarnet mitt, Valborg. Og det er en av Vestlis kontor, han er sånn sjef for penger, sånn økonomisk sjef, og det er en flott kar, altså. Høy og flott, akkurat som sånn filmstjerne. Henry, er han blitt politimann nå, han i mellomtiden? Han har kommet så opp, vet du. Sjef og sånn. Hvordan går det med mannen din, da? Han Freddy? Ja. For en uke så fikk en oppsigelse av Martinsen. Hvorfor det? Han liker ikke å gå i trapper, skjønner du. Synes vel det er litt tungt og vanskelig og sånn, da. Han har vært dårlig, han. Han har fått TV-kink. Hvordan får man TV-kink? Sitter der og sitter der. Bare sitter. Drikker en øl hele dagen. Han er ordentlig snill, han Freddy, for han sier til meg at gjør det du sier, og så gjør jeg det da, vet du. Er det noe intimt forhold mellom deg og politimannen? Kunne ha vært. Hvem oppklarer mordet? Det kan jeg ikke si. Hvordan vil du karakterisere den mannen du nå fremstiller? Ja, han er jo sterkt forkjølet og nedsylt av influensa, så han er jo ikke akkurat noe av det blideste som er. Men det er jo veldig, det er en fin karakterkomisk rolle, og det er jo det som er morsomt å lave i stedet for alt dette her, det som skal være så veldig morsomt. Er han det er en større utfordring. Er han prototypen på en engelsk etterforsker eller på en norsk blitt? Han er nok mer norsk nå enn han var på teatret da var han engelsk. Hvorfor er det egentlig så morsomt med politimenn, tror du? Jeg vet ikke, det er umulig å si hvorfor.
Men det er vel noe vi alltid har syntes vært moro, det at politimannen hadde etter over enden og snublet og kommet for sent og sånn. Sånn er det jo ikke her i dette, denne filmen, fordi at her er jo... Han er jo efterforskeren og med fullt alvor går inn for å løse saken. Det er bare det at hun gjør det så mye bedre enn han, altså. Og så et lite glimt fra «Skulle det dukke opp flere lik, er det bare å ringe».